Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og vi har vært og shoppet. Det er feriepengetid, og derfor så var det et par ting som jeg og Pia skulle se etter, som vi kjørte ut for å gjøre nå før Pia startet på jobb i dag. Og vi tenkte vi skulle vise dere hva det var vi kjøpte. Det her er fra Borgsenteret, eller Amfiborg i Sarpsborg. Spør meg ikke hvorfor vi endte der, men vi kjørte nå dit. Og det her var det vi kjøpte. Jeg har så smått begynt å gjøre om på rommet mitt. Jeg har ikke fått ommøblert enda, men planen er klar i hvert fall. Og da hadde jeg veldig lyst på sånne LED-lys som jeg kan ha. Jeg skal ha to lenker. Jeg skal ha en som går rundt vinduet, og så skal jeg ha en på veggen. Jeg vet ikke hvem av dem det her blir enda, men jeg fant de her på Nille til 129 kroner. Egentlig så koster de 199, og det er akkurat sånn som jeg har hatt lyst på, som ser ut som lyspærer i forskjellige farger. Så det her var jo perfekt. Og de er, jeg tror de er ganske lange, ja, for det er 9 meter. Så det er 4 meter med lys, og så er det 5 meter med ledning. Og det passer jo veldig bra, fordi at jeg vet ikke helt hvor kontakten er og sånn. Så det er bra. På Lindex så fikk jeg meg, egentlig, det er litt rart, for jeg fikk meg to gensere som jeg har fra før. Men det er bare at jeg er så glad i dem, og så måtte jeg ha en mindre størrelse, så jeg kjøpte den genseren her i en størrelse M. Og den er da vinrød, men den er veldig behagelig å ha på seg, og veldig fin. Og så kjøpte jeg da samme type genser, også i M, men den har jeg bare i XL nå, og den begynner å bli ganske stor, så da kjøpte jeg den i M. Den er da svart. Ja, så svart og vinrød genser ble det da for meg. Jeg har også kjøpt meg litt klær på Kapal. Det første var den singleten her. Det er jo umulig å vise dere hele da. Men den er da mønstret sånn på toppen, og så går fader på en måte mønstret ut, og så er den ensfarget nederst. Og den her kommer bare til å bli veldig, veldig fin i sommer, spesielt på jobb og sånne ting, når det blir ganske varmt. Og så kjøpte jeg meg også en blå og hvit mønstrete t-skjorte, eller det heter kanskje ikke t-skjorte, det heter tunika med kort arm, heter det vel. For den er sånn lang, så det er jo ikke bare en vanlig t-skjorte. Men da er mønstret sånn. Jeg ble litt svimmel når jeg så på det mønstret her i speilet. Men heldigvis skal jeg ikke fly rundt og se på meg selv når jeg har på meg. Så det går bra. Den siste tingen er ikke kjøpt på Amfiborg, men Amfimos. Nei, jo. Det er den. Jeg skal på førpremiere av Me Before You, som er en ny storfilm som kommer nå. Kine var så snill og ba meg med. Hun vant billetter til førpremiere i Oslo og ba med meg. Men det er noe med den filmen og rød kjole. Nå har ikke jeg lest boka, så jeg er ikke helt klar over hva det er for noe. Jeg tror det bare er det at karakteren har på seg en rød kjole. Men det er visst noe som greier at vi skulle gå i rød kjole. Jeg har ikke rød kjole. Men jeg fant en veldig fin en på Biang på Amfimos, og den kostet 300 kroner, og det her er en sånn kjole som jeg ser for meg at jeg kan bruke mange ganger etter en premiere her også, så det er ikke bare sånn bare for premiere. Men den har da, den er sånn uten armer, og så går den litt sånn, går skjørtet litt ut, veldig lik alle andre typer kjoler jeg har, men jeg har ingen som er rød. Så den her synes jeg var veldig, veldig fin, så jeg gleder meg til å ha på meg den på premiere. Det var det vi kjøpte på en liten shoppingtur i dag på Amfiborg. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!